Hallo! Jeg har kommet til Davos. Johannes har vært her noen dager. Han skal gå skirenn i dag, så jeg og Håkon skal gå bortover etterpå nå og se på og hei på. Det er veldig fint vær i dag, ser det ut som. Se på her. Det er sol. Jeg er litt redd for å fryse nemlig, så det blir godt med litt sol. Hallo! Hei, jeg står nede på hotellet på parkeringen der. Ok. Ok, ha det. Hei. Det var Håkon, så jeg skal gå ned og møte noen, og så skal vi gå bortover, så bli med. Alt her, varmt i sola. Varmt i sola. Luka, Sjæsjæ, Elen, Nort. Ja. Nå har vi sett på prolog. Hva synes du, Håkon? Nei, det var greit. Ja. Det er bra det å bli nummer to etter å ha vært på køla. Det må være bra. Ja. Han var fornøyd selv, var han ikke? Han var fornøyd. Han var veldig fornøyd. Jeg glemte å filme nå, men det var fordi at vi heia så mye. Men skulle du være sånn bloggansvarlig i dag? Jo, men det er litt vanskelig å komme rett inn i rollen. Jeg må ha en tilvendingsfase først. Ja, men nå kan du få da, litt ja. Til med ditt. Så håper dere kan tilgi meg. Men her på baksiden av stadion. Nå skal vi gå tilbake på hotellet og ta oss litt lunsj før finalen. Og så blir det action igjen. Det er kult med sprint også. Ja, det er det. Det er litt fart. Vi liker litt fart. Du må få filma litt under finalen da. Ja. Lobbe da. Du må hjelpe meg du da. Ja. Du er støtte... Støttekontakt. Ja. Jeg har to i prologen. Helt middels. Men det første har du på 14 år, så det får gå. Det der er kjempefint. Det var artig å se på, da. Var det? Mm. Så hvor fint vær det også. Det er hver gang du kommer hit. Ja. Du må være i jula, du. Ja. Hvor tørr jeg på leppene, folkens? Ja. Du må ha på litt. Du har fått lypsel av meg. Shanova nå, tid 2, så det er deg om Anger. Han tørsa ikke. Hva? Shanova, tørsa ikke velge en. Jeg vil ha valgt den, men han jo ikke. Sånn er jeg. Vi får se om det er en bra taktikk. Det får vi se på. Nå må jeg komme tilbake til trøllerne og spise litt. Ja, vi skal på hotellet og spise litt vino. Ja. Ja. Ha det! Ha det! Hva er vi klar for? Semifinale? Nei, er det ikke det? Kan jeg filmen først? Å ja, da må vi si at vi er klar for kort. Først. For det glemte å filmes da. Du må si det. Hva er vi klar for nå, Håkon? Egentlig så er det semifinalen, men nå blir det sagt at vi skal si at vi er klar for kort, fordi at nå skal vi filme til vloggen. Ja. Ok, hva er vi klar for nå, Håkon? Semi eller kvart, eller? Semi. Semifinalen. Den er mitt start nummer 2. Johannes Høsflot, Klevo! Thank you, start position. Set. Es sieht uns nach dem Clevo und Pellegrino. Clevo, Pellegrino. Clevo, Pellegrino. Da er vi ferdige, Håkon. Da er det semifinale. Nei. Nei, da er vi ferdige med finalen. Hva synes du da? Ja, det var helt utrolig. Pellegrino nummer 1. Johannes 2. Lukas nummer 3 da. Hva synes vi om at Pellegrino vant da? Det er så fortjent da. Han ble kjørt opp hjemmefra i natt. Hvor er det han bor da? 5 timer. 5 timer unna her. For å gå renn og feire meg. Han venter jo på å bli far. Så han skulle jo egentlig ikke gå, skulle han ikke da? Nei, han var sikkert i kjempeform. Nei, det var artig. Fantastisk. Det var en fin dag da. Og veldig fin dag. Artig å være på skirenn. Hallo. Hallo. Slapper du av? Man skal prøve å slappe litt, ja. Klokka er 11 nå. Det er jo langt over lenge tid. Jeg er sugt å gå på ski også. Nei, herregud. Fy faen, ass. Du var jo dritgod. Nei. Jo. Jeg var sinnssykt dårlig. Nei. Åh. Jeg synes det er svårt å ta opp skirin, jeg. Det er det beste jeg vet. Da blir jeg så glad inni meg. Jeg hater det så mye. Du har vært syk, det er jo ikke noe rart. Ja, men jeg gidder ikke å ta opp skirin for det. Det er så kjedelig å ta opp skirin. Du har da faen ikke tapt.
Ja, vi første tapper den, ok. Nå skal vi legge oss og sove, og så skal vi tape mer skirin i morgen. Mhm. Nei, tap, sa du det? Ja. Nei. Og så sier du, du. Nei, men det er godt, hvert du råd på meg. Hvert du gå så. Så da tapper vi litt skirin i morgen, så får vi ta det fra. Ja. Så, nei, du kan legge meg. Kan jeg kue om morgendagen, da? Ja, i dag var det jo for langt med 1,2, da, så det blir jo hardt. Med 19 til? Mm. Vi får se. Vi får bare gå ut der så godt vi kan, og så er det jul. Mm. Jeg har snart tålet ski, og jeg trenger tålet ski snart. Jeg trenger å få trent litt. Oi. Jeg trenger å få trent nå. Jeg har ikke trent noen ting. Jeg har gjort noe. Men... Så det må jeg komme. Får vi noen oppdatering på skaden da? Nei, nå har jeg hjelp fra USA her. Så da blir det bra sjø. Fra Megan? Megan er på plass. Så nå... Fikse biffen nå. Skal vi fikse biffen. Eller skinka da. Men hvordan, vi må ha en oppdatering på formen din nå, siden du har vært syk. Jeg er frisk. Igjen. Men jeg har ikke trenn nå. Nei. Så... Bare late av deg, du. Jeg ligger sånn her hele tiden. Blei ikke jeg også. Legger meg ikke. Ser du ut som et lik? Nei! Herregud. Nei, man får gjort noe med det også. Du er med ansiktet. Er det lik blei på? Ikke da. Takk, sier du. Bleikfisen som ligger bak med kameraet. Nei, men vi snakkes i morgen, folkens. Da er det en nytt dag, nytt skyring. Kanskje dere får hilse på Megan. Kanskje bare filme med Megan i morgen. Mm. Da må jeg snakke engelsk, så det skjer sikkert ikke. Yes, no pussy. Tre jens ord om i gang. Ja. Nei, men vi snakkes i morgen. God natt. Natt og lykke til i morgen. Takk. Ha det. Ha det. Hei, Johannes. Hallo. Har du pakket ferdig? Mhm. Er du klar? Jeg er klar nå. Nå skal vi fær. Mhm. Så nå er ranselen pakket. Armen opp da, tror du? Nei. Så må vi ha munnbind. Munnbind. Hører litt da. Og så må vi ha på et par sko. Sånn. Så må vi få med jakka, og så må vi gå gjennom her med alt. Skidress. T-skjorte super, briller, handsker, skisko. Lue, skisko, skiftesokker, skifterlangs, skiftesuper, bukse, jakke, dunjakke, bobleakke. Da har vi det vi trenger da. Herlig! Så da stikker vi til pappa og dem, og så nærmer seg skirin etter hvert her. Mm-hmm. Ok, da snakkes vi på skirin, ja, folkens. Ha det! Ha det! Lykke til! Takk! Jeg vet. Så. Vintergrassen applaus. Johannes Høysflot Klebo om start. Dein zweiter Platz gestern, wo sicher nicht ganz so sind ist, nur dass Pellegrino ihn überspurtet hat. Hello, Mr. Klebo. Hello. Det var varmt nå. Nei. Nei, jeg er litt fornøyd, ja. Men jeg er mindre fornøyd med at den farsken jeg ikke har vasket rommet. Ja, men det går bra. Vi skal jo fær snart, eller? Vi skal bytte rommet. Du får kul på håret, jo. Hva? Ja. Nei, jeg kjenner at det var helt støkt. Men femteplass i dag. Grattis. Men det er helt ok. Det at jeg ikke har trent nå. Det er helt perfekt, det. I hvert fall når jeg har vært i høyden. Ja. Så er det greit. Alt du gjør er kjempebra, Johannes. Feil er slutt. Jeg er stolt over det. Nei, i går var det dårlig. Men i dag var det bedre. I går var ikke dårlig. Men jeg blir sliten av å tenke på at man må bytte rommet. Jeg kan tenke på det. Jeg har ikke fått svar enda. Hun har tydeligvis tatt seg fri i går og i dag. Hvem? Hun som svarer på sånne meldinger. Hei, ditt luksusdyr. Luksusdyret sitter i verdens største bastu. Den er svær. Nå skal vi ned i kullegropa. Så nå må vi komme oss dit. Det blir kvalitet. Jeg kommer til å gå rett ut i min gang også, så filmingen blir som det blir. Oh, gleder du deg? Du må glede meg, hei. Du skal sitte her i to minutter, skal du ikke? Oh my god. Skal du ikke lenger ned? Er det bare beina? Jeg starter med beina selv. Ja, ja. Hvor lenge da? Hvordan vet du at det har gått to minutter? Jeg tar det på feelingen. Nei, da er det jo juks! Nei, men jeg bruker egentlig å plukke selv. Jeg bruker å plukke på hånda. Ok. Oh my god!
Er det varmt? Nei. Det er nye Wim Hof. Hvem da? En sånn kullekall. Det er kaldt, altså. Det er verst for fingrene. Nei. Jo, ja, det. Fingrene er verst. Tusen da? Nei, tusen. Nei. Den er stor nå. Under med hodet da? Nei, det er ikke noe vits. Hvor lenge har jeg suttet? Hvor lenge har du filmet nå? Jeg filmet i 1 minutt og 20 sekunder. Svar meg! Du har filmet i 22. Nei. Jo. Men jeg filmet deg lenge i Båstad først. Jo, 1 minutt hvertfall. Hvor lenge har du filmet? Nå er det 2 minutter. Nei. Jo. Sånn helt seriøst. Ja. Tar du pinky? Ja. På at det er 2 minutter? Ja. Det er det bra med. Det verste er at jeg skal opp igjen inn i Båstad også. Men så skal jeg ned her, og da skal jeg ikke inn i Båstad igjen. Da skal jeg bare ut og hjem, eller opp. Nå er jeg jo iskald, og får jeg gåse ut uansett. Men nå? 2.30. Da er jeg ferdig nå. Nei, vi filmer jo Båstad i 2 minutter hvertfall. Nei, du sa 1 minutter da! Nei, det verste er at når du først kommer inn, altså, jeg tipper jeg kunne satt i 5 minutter. Nei! Ok, skal vi sjekke da? Nei. Nei. Men jeg kunne satt i 5 minutter. Jeg hadde klart det. Det der er lengt. Nei, nei, men jeg hadde klart det. Det er ikke så kaldt. Den, ja, åja, det var varmt sikkert. Nei, men den i Libyen var mye kaldere. Nei. Jo, den var helt jævlig. Helt jævlig. Nå har vi filmet deg nå. 2.40. Hva er det? Vi har filmet over 3 minutter. 4 nå. Har du 4? Ja. Da har jeg suttet 3 nesten nå. Ja, da har du gjort det 3. Ja, det gikk bra. Men det er verst å gå på beina. Vi må ikke bare stå nå. Det er kaldt. Ja, det er kaldt. Nei, det er jo egentlig godt også. Nei. Vet du om jeg blir friskere av deg? Friskere? Ja, jeg er jo litt syk. Eller jeg har vært syk. Og nå er du frisk. Men nå blir jeg frisk, jeg. Nei, men de sier faktisk at immunforsvaret blir bedre, da. Av å gjøre det. Tror du på det, da? Det tror jeg på. Åh, men det er nesten sånn at det stikker på kroppen min nå. Så nå skal jeg ligge her et kvarter til. Ok, men da går jeg på mens jeg... Perlene går opp jo nå. Ja. Er skjønt, men skal vi bestille room service, eller skal vi spise ned i dag? Vi kan jo bestille room service og se film, da. Vi kommer ikke til å se på film. Jo, okay. Vi skal se julefilm i dag. Vi kommer til å bruke 40 minutter på å finne film. Jeg skal finne en film, jeg. Ok, greit. Men da ses vi opp da, på ja. Bestiller du mat da? Hva da? Nei, det er så vanskelig å bestille den, jeg. Nei, men jeg har snakket med kokken. Ok. Så bare si at vi skal ha en stor porsjon med noe pasta og noe kjøtt. Og så tar du det du vil ha, hamburger eller... Jeg tror de har pizzaen, ja. Ok. Vi får se. Ok. Ha det bra igjen. Hello, and welcome to the new room. Vi har byttet rom i dag. Mm. Jeg måtte pakke sammen alle de 3 bagene til Johannes. Nei, jeg har ikke 3 bager, jeg har 2. Nei, du har 3. Nei, men sekk, ja. Og jeg har 2. Du har 2. Det var en stor jobb for meg. Så nå er vi tilbake på gamle trakter, hvor vi liker oss best. Nå har vi stort rom. Her har vi gaming-setupen, som skal ordnes med internettkabel i morgen. Vi har et, innpå her har vi et klasserom. Det kan vi ikke åpne nå. Jo da. Ok, men det er Pernille som har ryddet inn her nå. Nei, det er du. Så vi har satt alle bagene der. Og så har vi en loungeplass her, som vi skal spise middag og sånn en dag. Og så har vi et bad. Du råter her også, du. Det er du. Ja, på meg. Så har vi dusj og badekar og det meste som vi trenger. Dusj. Do. Jeg bruker jo nesten mye tid innpå. Nei, for den er det verste så mye. Du ser det på bremsesporene i dor. Herregud. Det var tid. En ut på her da. Nei, og så har vi sengen da. Ja, men her? Og ut på her er det bare svær, svær terrasse. Som er utsikt andre veien. Oi! Au! Det er bare en terrasse. Men det er litt dumt for at vi er ikke på solsiden nå. Nei, vi er på skyggesiden. Hvis ikke hadde vi suttet mye ut på deg. Nei, det var for kaldt. Så nå skal vi sette oss og se en film i. Og så skal vi spise litt middag. Vente på maten vår. Det blir deilig. Der kommer maten. Ja! Å, jeg er så sulten nå. Og da har maten kommet. Skal vi se. Oh la la!
Spagetti bolognese til Pernille. Kjøttklumper til meg. Og så har vi pasta. Glutenfri pasta. Det er jo perfekt, Pernille. Det er akkurat som vi vil ha det. Men kan vi ikke ha det oppå den delen, så setter vi det foran senga og sånn da? Det er jo duk på til og med. Jeg føler at du kommer til å miste seg nå. Neida. Vi skal ta på litt permission. Til deg. Ok. Den er glutenfri, sa han. Nei, det er jo ikke det. Det er jo ikke glutenfri. Vil du ha mer? Nei, det er ikke glutenfri hos meg. Nei, vil du ha mer? Nei, det går bra. Eller jo. Jo mer, jo bedre. Enda en til? Ja. Ja, det har vært sånn. Og så blir det filmet her, og det blir så deilig til oss. Så må jeg ha litt. Ja, det kan du ta etterpå da. Ja. Nei. Kjærlig for deg. Vil du ha litt også? Nei. Slutt. Kan du slutt? Så, da er det. Og så har jeg spørt neste spørsmål. Hva vil du ha å drikke? Har vi brus? Ja. Cola. Eller øl. Er det bare det? Jeg tror det. Cola, øl eller iste? Jeg tar en øl da. Ok. Nei, iste. Nei, men ta med glassene nå. Nei, vi drikker for flaske også. Vi skulle ikke bli på fint da. Nei, vi gir ikke det. Ok. Nå skjer vi fint. Ja, ha det. Ok, men da snakkes vi i morgen, vloggen. Mm. Nå skal vi kose oss med film og iste. Og rivella. Og rivella. Og pasta bolognese. Ok, ha det. Ha det. Hallo, styrsover. Hallo, styrsover. Det er du, det. Nei. Jo. Du ser ikke noe trøtt ut. Jeg er ikke noe trøtt. Jeg er trøtt. Du er veldig trøtt. Har jeg vært plagsom i natt, da? Ja. Du vekk meg klokka 5, og til da har jeg ikke å sove. Nei. Jo, jeg tar pinky. Herregud. Nei, jeg vil da bare kose litt. Ja, det er kjempeplagsomt. Han gjør hate kos. Ja. Om natta når vi skal søve, og morgenen. På kvelden. Nei, på kvelden er det du som hater det. Ja. Det er en dårlig timing. Mm. Men nå må vi stå opp og spise. Jeg er trøtt. Øynene mine. Jeg visste ikke at du var en sånn syvsover. Nei, jeg er egentlig ikke det. Jo. Du lurer ingen. Jeg lurer da. Nei. Jeg er den siste du lurer. Jeg vet. Men egentlig ser jeg ikke en syvsover. Jo. Men problemet er at jeg kan ikke sove så lenge jeg vil. Ja. Akkurat den syvsover ville ha sagt. Ja. Da har Pernille akkurat fore, eller hun for tidlig i morges, før jeg stod opp. Det er lille julaften, og hun har fore hjem, så... Vloggen dere har sett nå har vært av meg og Pernille, og det vi har filmet og fått gjort mens hun har vært her. Hun har ikke vært her så mange dager. Så nå skal jeg være igjen her i 10 dager for meg selv. Og først og fremst vil jeg bare beklage for klippene, at de har vært litt sånn ustabil og shaky. Jeg skjønner ikke hva det er for noe, men det er mest sannsynlig noe jeg har gjort på innstillingen på kamera. Så får se om jeg får fikse det til neste gang. Så da blir jeg julaften her, så jeg vil også ønske alle sammen en riktig god jul. Jeg vil ikke garantere eller lov noe med tanke på at jeg skal filme nå, for at nå er fokus trening, spising, soving, med tanke på det som skal skje i Toleski. Så jeg skal ligge her, og jeg skal ikke gjøre noe annet enn det. Så jeg håper alle sammen får en fin jul, og at dere koser dere med familie og alt som er, og så skal jeg trene fra Davos her, og så ikke lenge til Toleski, nyttårsaften starter, så bare følg med, og så... snakkes vi plutselig. Så god jul, folkens, og kos dere i jula. Så skal jeg kose meg her i Davos.